Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal jeg vise fram hva jeg har kjøpt i Sverige. Vi har vært på Maximat på Norrbysenteret, og det ble litt innkjøp som jeg tenkte jeg skulle dele med dere. Det her er ikke noen sånne store greier, men det er nok til at jeg hadde lyst til å vise det til dere i hvert fall. Det første jeg kjøpte var en pose med tortillaschips med chilismak. Det er favoritten til meg og Pia. Så da kjøpte jeg den. Den kostet 11 kroner, så det var jo egentlig ikke et spørsmål engang. Så kjøpte jeg favorittjusen våres. Det her er Innocent Apelsinjus. Den er helt genial. Litt i det dyreste laget. Han koster 38 kroner. Men, ups, veldig god, så veldig verdt det. Så trengte jeg mer drikke, så jeg kjøpte to Fanta Zero og en Cola Zero. Så fant jeg en ny smak på tortillaschips som var sour cream og barbecue, som jeg tenkte at ja takk, og den kostet også 11 kroner. For 28 kroner så fikk jeg tre av mutti hakka tomater. Dette er favoritten min til å bruke til pastasaus, lasagnesaus, altså hver gang jeg skal hakka tomater så vil jeg gjerne bruke den. Og 28 kroner for tre stykker var ikke gærent, så da kjøpte jeg to av den. Så 5 for 25 så fikk jeg ferske rundstykker som Pia skal ha i morgen, og jeg skal ha i morgen også selvfølgelig. Men til frokost og litt lunsj og sånne ting. Veldig greit. Så kjøpte jeg meg en ProPud protein milkshake med hvit sjokolade og bringebær, for det er favoritten min, og den er utrolig god. En av de tingene jeg digger med Sverige er at jeg finner veldig bra fløte, som har en veldig bra fettprosent, og som ikke er, altså fløte er fløte, så det vil alltid ikke være sunt, liksom. Men jeg digger i hvert fall de fløtene fra Mille. Milda? Uansett. Den her var helt ny for meg, den hadde bare storpakk i 500 ml, men det er da en matfløte med 4%. Den er ganske stor, men den holder seg i kjøleskapet opp til 5 dager, så hvis jeg bare timer det litt riktig, så kan jeg på en måte lage mat som jeg trenger fløte i flere dager etter hverandre, så får jeg brukt opp den. Så den er kjekk. Så kjøpte jeg to med kremfløte, og tre med matfløte. Og den har 7% bare, så den er ikke så gæren den her heller. Og de koster 11 kroner stykket, og det synes jeg er utrolig bra pris. Så da, jeg slenger alltid med noen sånne når jeg er i Sverige. Jeg så på en sånn hva jeg spiste i løpet av dagen video av Naomi Smart her om dagen. Og hun lagde en sånn indisk gryte med røde linser. Og det synes jeg faktisk så litt sånn godt ut. Så jeg tenkte, ja da skal jeg ta med en sånn, og så skal jeg sjekke hvordan det smaker, for det har aldri smakt før. Den posen her, det er 500 gram, og den kostet 18 kroner. Og linser er veldig godt, veldig bra sånn proteinkilde. Så derfor så tenkte jeg, hvis det er sånn at jeg liker den, så kanskje jeg slipper å måtte spise bønner og sånn, for det liker jeg ikke. Så kjøpte jeg en liten sånn eske med dadler. Dette er 200 gram, den kostet 9 kroner. Det kjøpte jeg fordi at jeg har lyst til å lage dadler med bacon rundt, og da trenger jeg dadler. Så da kjøpte jeg den. Så kjøpte jeg også et stort glass med tacosaus. Det her kostet 21 kroner. Jeg var inne på å kjøpe det som er større, sånn skikkelig svært. Fordi de her holder seg opp til 2 uker i kjøleskapet etter å åpne dem. Og igjen, hvis du planlegger litt fremover da, så kan du fort klare å bruke opp et sånt glass på 2 uker. Hvis du bare bruker litt i kanskje pastasauser eller andre retter, ikke bare taco. Men jeg kjøpte det her nå, og det er ganske stort det her også. Det er 350 gram. Så da kjøpte jeg det, og så kjøpte jeg en sånn liten sånn greie med cottage cheese. Dette er queso, og cottage cheese er veldig godt, så da kjøpte jeg det. Så kjøpte jeg to med tunfisk i vann. Så kjøpte jeg to pastasauser, en klassisk og en med hvitløk. Så måtte jeg jo ha et stykke med blåmuggost. Dette er favoritten min, og det er Saint Agur. Men i hvert fall favoritten, så måtte jeg ta med en sånn. Så hadde jeg også fått melding av Pia, hvor hun spurte om jeg kunne kjøpe meg middag hjem, og da gjorde jeg jo det. Så i dag til middag så blir det fersk tagliatellepasta med serrano-skinke og en sånn pastasaus med parmesan og skinke. Det her er vist en sånn carbonara-saus type lignende, med skinke og parmesan oppi. Så da tenkte jeg vi skulle koke pasta
varme saus, og så kan vi ha litt sånn serrano-skinka over da. Det blir godt. Det var det jeg kjøpte i Sverige i dag. Tusen takk for at dere så på. Kom tilbake i morgen for ny video, og så snakkes vi. Ha det!